Yes, folkens. Ny video, ny kamp. Nå er det bare to kamper igjen. Det er det siste hjemmekamp i dag. Så det blir spennende. Sist så vant vi... Jeg synes ikke hvor mye vi vant, men jeg husker at jeg holdt null mot alle to sist. Så jeg synes at det er på tide å holde nullen igjen. Så gjerne like og abonner og kommenter hva du tror stillingen i kampen blir. Og ikke juks. Og kommenter etter å ha sett videoen. Ta den. Der har du kommentert, tippet. Og kos deg med kamp. Yes, da er vi i gang med siste hjemmekamp. Som dere ikke ser, så er det mørke skyer. Og det var vått og kaldt hele kampen. Så svarte vi til en leg. Så er vi ute og bukke fint. Så løp vi ut og chillet ut. Som vanlig. Så har dag 2 et hjørnespark. Da har jeg blitt lagt inn. Tatt ned på mange. Og fint plukket opp. Se på. Så var det en leg som er ut. Der. Stod det 1-0. Om det er litt ballsanse, så jeg får ikke dekket begge hjørnene. Skudd utenfor. Så kommer skudd. Det er bare skudd ut av ut. Og... det der skjer. Det... kan jeg se spørsmålet til hva som skjer, for det vet jeg ikke selv. Så blir det 2-1. Og så plutselig så var det 2-2. Og da er jeg bare tenkt at nå har vi kampen i våre hender. Og... hadde vi hatt keeper, så hadde vi hatt 2-2 nå. Det meldes at hvis vi hadde et keeper, så hadde vi ledet nå. Og det er sant, for jeg har et frispark på sikkert over 30 meter. Så jeg feiler på ene, bare skal rytte over. Og... ja. Den går i mål. Den er grei. Og da ligger mona. 3-2 til pause. Og... og... ikke fornøyd. Med god grunn. I andre omgang så hadde jeg klart å tatt bildet i stedet for å starte og filme. Så andre gangen kommer fra videoen til Dale. Der skrur de en corner. Så jeg dutter inn i tvær. Og så vrir det spillet. Tar et touch og så kommer det et innlegg. Det her. Så er det dårlig kommunikasjon mellom stopper og keeper. Så stopper den gå, og jeg forventer at han skal redde den ut. Så jeg klarer å få en hånd for å slå den ut. Og da får jeg skudd, men heldigvis så er det en god redning. Og dagens første redning kom. Nei, hadde vi et par. Så det er fint. Så er det en ny kontering fra Dale 2. Kommer den på bakre. Som ingen tar. Og da må jeg gi aksjonen igjen. God redning. Men også en god redning. Hadde vi spilt sånn hele kampen, så hadde nok resultatet blitt annerledes. Dessverre så er vi fortsatt like dårlige på hjørnespark som vi har vært i hele år. Så på hjørnesparket så kom fra den redningen der. Så slår den inn på bakre. Og der er det en som bare kan hoppe rett opp. Og... dunker den inn. Så får vi ballen. Og dommeren tar fløyte til munnen for å blåse, men blåser aldri. Og da skyter Dale inn 5-2. Så blir stillingen. Nei, det er ikke så mye å si, er det det? Da håper jeg ikke å være med sikre og ikke rykke opp. Ja, dere har jo sitt selv. Det er ikke noe å være fornøyd over. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Dette ble mest sannsynlig den siste match-vloggen for i år. Kanskje for alltid jo. Ser hvor motivert jeg er. Og hvor jeg ender opp. Eller hva jeg ender opp med. Så kommenter... hva andre type videoer dere vil se?
Så ja, takk. Takk for at dere har sett denne videoen der. Abonner, så finner vi ut hva som skjer sammen. Ha det bra.